Jeg håper å se deg i Kristiansand i oktober. Der skal jeg fortelle om hvordan reiselivsbedrifter kan få økt salg ved å bruke sosiale medier og søke riktig. Vi får hele 2 timer sammen, så det bør bli tid til mange praktiske og gode eksempler. Han du da må lytte til heter Espen Grimmert. Jeg er strategidirektør i iProspect, hvor vi jobber med digital markedsføring for en rekke store reiselivsbedrifter som Ving, Dyreparken i Kristiansand, NSB, Norwegian, Fjordtours og Fjord-Norge. Jeg håper å by på gode råd om hvordan din virksomhet kan bli langt mer synlig på både Google og Facebook, hvor vi skal snakke om hvordan annonsepengene kan brukes smart på Twitter, Instagram, YouTube og ikke minst på Facebook. Vi skal også innom hvordan de ansatte i virksomheten din bør bruke sosiale medier. Velkommen til Kristiansand.